Dirigente landsmøte. Dette er en av de viktigste debattene vi har, energidebatten. For noen år siden så skrev jeg en bok jeg pekte på at migrasjon, den tekniske utviklingen og samling av makt, framveksten av totalitære ideologier og energispørsmål er de fire hovedutfordringene verden må håndtere. Og energi er gjerne grunnleggende for at de andre tingene også er problem, fordi energi er makt. I 2006 var jeg relativt fersk som energitalsmann for Fremskrittspartiet. For cirka april-mai for 17 år siden, så tok vi opp energispørsmålet. Nettopp med fokus på thorium. Fordi det finnes enorme ressurser i Norge. Kan vi bidra til å utvikle det? Fordi vi er en energinasjon. Vi er store på eksport av olje og gass. Vi er store på vannkraft. Thorium var ikke et argument for at vi trengte mer energi i Norge, sa jeg da. Fordi at hvis vi bare utnytter de energiressursene vi har i vann, vind, gass, så er vi mer enn selvhjulpne. Vår tilnærming da var en global analyse. Vi så hva er det som er drivkraften i utviklingen i verden. I dag så er det en del ungdommer på venstre side som sier at forrige generasjon har sviktet ungdommen på grunn av klimaspørsmålet. Se på verdens utvikling. Jeg mener de tar feil. Thunberg tar feil. Fordi nå er det 8 milliarder mennesker i verden. Mindre enn 1 milliard lever i ekstrem fattigdom. For 200 år siden så var det 1 milliard mennesker i verden. Stort sett alle levde i ekstrem fattigdom. Men altså 8-doblet menneskeheten i antall. Allikevel er det færre fattige nå enn da. Den generasjonen som har gått før oss har vært med å skape den verden som gjør at ungdom nå blir ungdom og ikke dør når de er 2, 3 og 4 år. Det har lykkes på grunn av energi. Hvorfor er da thorium og kjernekraft en viktig del av det? Jo, fordi energi er bare hele grunnlaget for at vi har lykkes. Utfordringen er at den energien stort sett er samlet i land som i dag er autoritære og totalitære. Land som ikke deler vår demokratiske syn på verden, som ikke deler menneskerettighetssynet, som deler at kvinner også hører til i samfunnet like mye som menn. Hvordan kan vi bekjempe deg? Jo, det er blant annet å sørge for at tilgang på energi blir demokratisert. Da er fornybar energi viktig, men ikke minst kjernekraft er viktig. Fordi fornybar energi i form av sol og vind er ekstremt arealkrevende. Kjernekraft er det ikke. Derfor tok vi et initiativ i 2006. Ikke fordi vi var egoistiske på vegne av Norge, men fordi vi også har et godt syn på hva som er globalt viktig for utviklingen. Vi møtte dessverre en regjering da, og det samme møter vi nå, som ikke løftet øynene for det som skjer i verden, men som da var opptatt av månelanding på Mongstad. Det skulle redde. Vi skulle også rense det reneste gasskraftverket i verden. Det skulle vi bruke titals milliarder på. En hadde ikke tid til kjernekraft. Nå ser vi det samme. Nå er det offshore vind om 10, 15, 20 år. Strømmen kommer til å bli svindyr, men det er det som skal redde verden. Kjernekraft legger de på siden. Vi må løfte den diskusjonen videre, fordi dette handler om mye mer enn bare strømpriser og strømforsyning i enkelte steder i Norge. Dette handler om den globale utfordringen som vi må løse. Kjernekraftdiskusjonen er altså bra for demokrati, og det handler om å ta vekk makt fra totalitære organisasjoner og land. Så er det noen som sier, men med det argumentet, Ketil, så sier du egentlig at vi skal fase ut olje og gass. Nei, vi skal ikke fase ut norsk olje og gass. Fordi at 20% av det forbruket på petrokjemisk industri er for olje- og gassnæringen. Vi må sørge for at industrien har trygg forsyning, ikke fra totalitære land i Midtøsten, men fra demokratiske land som Norge, USA og Kanada. Når jeg da startet denne debatten i 2006, så var det ikke problem å få FRP med seg. Problemet var å få de andre med seg. Men jeg startet med et globalt perspektiv. I dag ser jeg at jeg tok feil. Det globale perspektivet er minst like viktig. Men i 2011 så skrev jeg en kronikk 30. mai, der jeg pekte på at nå hadde Tyskland vet at de skulle fase ut kjernekraften. Det var galskap, mente jeg. Konklusjonen min i siste avsnitt er at en sånn politikk vil jo bety at totalitære land får mer makt, les Russland. Det betyr at strømprisen i Norge kommer til å gå opp fordi vi må eksportere mer vann, og det kommer til å redusere forsyningssikkerheten i Tyskland. Derfor var min konklusjon at Tyskland kommer aldri til å gjøre det. Jeg tok feil. De gjorde det. Og det er konsekvenser vi nå lever med. Og derfor
Når verden rundt oss ikke klarer å se konsekvensene av sine vedtak, så må jeg også endre oppfatning. Norge må bygge kjernekraft. Norge må sørge for at vi er en pådriver. Vi har Institutt for energiteknikk som leder det globale arbeidet med sikkerhet rundt kjernekraft. Det er ingen argument for at Norge ikke skal ta initiativ når vi sitter på kompetanse. Vi er en energinasjon, med et demokratisk land. Der Tyskland svikter, så må Norge trå opp. Vi har en resolusjon. La oss vedta den, og la oss ta lederskap. Takk.